ready. Der er vi i gang. Nå er det kamp om medaljene her. Skal Håvard Bøkko gjøre en så god 10.000 meter her nå at han kan sikre seg en ny VM-medalje? Det er en sterk prestasjon han har gjort i VM-sammenheng. Ofte har han ikke helt fått til den ønskelige starten. Plundret litt med 500 meter. Det har han gjort denne gangen også. Han har så mye mer inne på den distansen enn det han får ut i en tøff konkurranse. Åpner her med 34-3 på de første 400. Og legger seg fint inn i ryggen på Jan Blokhausen. Nå er det om å gjøre å ta kommando fra start i dette løpet. Det er bare 2,26 sekunder som skiller. Og det er Håvard som må ta Blokhausen med det. Håvard må gjøre 13.20.09 for å lede i sammendraget. Gå inn foran Jonathan Cook. Og frisk åpning her. Og klarer han å ta Blokhausen også med disse små sekundene, så har han sikret seg en medalje. Men nå er det Blokhausen som kommer tilbake. Håvard har et opplegg som sier at han skal ikke være noe lokomotiv for Blokhausen i innledningen på denne 10.000 meteren. Men han må gå gode runder og gjøre det vanskelig for Blokhausen. Og så må han dra til fra ytre når de begynner å komme et godt stykke ut i løpet. Det er planen, slik Jarle Pedersen beskrev den for noen få minutter siden. Nå får vi den duellen. Det er om å male hverandre stykker her og tåle mest mulig smerte. Det er det det handler om nå. 30,8 på Håvard. I forhold til Shane Dobbin så er de 3,1 foran. Og vi må også ha fremme her, Geir, Norgesrekorden som Øystein Grødum har på 12.56.38. Øystein som nå trener borti Salt Lake for å gå 10.000 meter der til helgen. Nå er det Blokhausen som har skaffet seg 3-4 meter i indre. Og farten er stor. 30,8 for Blokhausen nå. Og han er 3,9 foran. Sitter i bra posisjon her nå, Håvard. Det er 31 blank hele veien. Da er de under 13. Det er på tide at Håvard kommer seg under 13 på denne distansen. Han har 13.00.65. Og han har andreplasser på 10.000 meter, både i mesterskapet i 2008, 9 og 10. Så det er en rutinert 10.000 meterløper som er i aksjon her nå. Blokhausen har ikke i nærheten av samme rutine, men han er veldig sterk, har kommet veldig godt i gang denne sesongen. Går lite i verdenscupene, for han har ikke vært god nok på distansene til det, men i allround-sammenheng så er han veldig dyktig. Og her kjører han tøft i vei. 3.39,8, 30,9, 4,8 sekunder foran Shane Dobbin. Da må Håvard svare igjen, og kjørte på i utersvingen der. Ja, han svarer på vekslingssida nå. Går en bra vekslingsside. Vi kommer ut av svingen og være ganske på høyde med Blokhausen. Det er Blokhausen som leder med en liten meter i ytre bane. 4.10,8. Det er 1,2 sekunder bak passering Norgesrekord 12.56.38. Men det er bra dette her av Håvard hvis han klarer nå å gå helt avspent. Jeg synes han går bedre på skøyter og sitter bedre i posisjon. Det gjelder først og fremst fra halvveis å øke da hastigheten noe. Ser ikke ut som han lar seg stresse veldig mye at Blokhausen rykker fra litt når han er i indre. Kjører en 30,6 runde Blokhausen der. Ja, og det er greit. La han kjøre de 30,6 nå, og så må han svare da. 5,9 foran Shane Dobbin. Han er i ferd med
Og få en sluttid under 13 blank den godeste Blockhausen som har 13.25.97 som personrekord. Det koster å gå ned 4 tiendeler. Og var han får ryggen til Blockhausen på vektlingssiden nå. 5.12.7 Er 1,2 bak passeringen til Øystein Grødum da han satte Norgesrekorden på 12.56.38. Så Blockhausen måtte opp nå i halvsekundet opp. Jeg likte ikke helt det der at Blockhausen vekslet foran Håvard. Avstanden er litt urovekkende stor i øyeblikket. 5.43.9, 31.2, 6,3 foran Dobbin. Nå var det viktig for Håvard å kjøre et par runder hvor han kjører ned mot 31 blanken. Ja, han må skjerpe seg nå. Ser ut til at han gjør det på vekslingssiden. Men han vil komme ut og ha Blockhausen noen meter foran seg. Men han har en bedre runde nå, tror jeg, enn nederlenderen. Ser ikke stresset ut av dette her. 6.15.3, 31.3. Han har utlignet farten. Nå legger han seg I ryggen på Blockhausen. Og sparer litt grann på det. Men han skal ut I ytre og har litt trøbbel I øyeblikket med Blockhausen. Ja, men nå passerte de halvveis, og det nå Håvard må begynne å kjøre. Ja. Og det er 12 meter nå. 6.46,5. Fortsatt 1,2 bak Norges rekordpasseringen til Øystein Grødum. Håvard synes jeg ikke taper noe nå. Synes han kjører bra på den vekslingssiden. Nærmer seg Blockhausen. Jeg tror Håvard Bøkko I ferd med å kjøre opp tempo litt. Da tror jeg angrepet kan komme når han I ytre bane om en runde. Jeg håper det. Jeg har alltid håp I hengende snøret. 7.17.7, 31.2 på begge løperne. 5,7 foran Shane Dobbin. Det nå han må ta det. Nå må han kjøre noen runder for å knekke nederlenderen. Nå kommer han I ytre. Det nå han skal forsøke seg? Nå må jo også Jan Blockhausen begynne å kjenne dette her, men det ganske mange meter. Skal Håvard prøve med to sterke indre, eller venter han ytterligere? 31.1 på begge to, og 7.48.8. Fortsatt 1,2 bak passeringen til Øystein. Blockhausen går godt foran her. Det ikke lett å ta igjen dette her. Det ikke det, men nå kommer Håvard tøffere, synes jeg. Han kommer bra gjennom sin innersving nå. Han taper ikke mer til Blockhausen. Han ligger der som en skygge bak, og han ser fortsatt veldig kontrollert ut, synes jeg. Synes det ser bra ut, selv om det virker som Blockhausen har overtaket. Ja, det gjelder å trå til nå, opp på siden, og så må du kjøre to yttersvinger nå. Oi, oi, oi. Det 8 runder igjen når han kommer opp. Det mulig å klare dette her. Ja, det det. Han må slå Blockhausen med 2,26 sekunder. For å gå forbi han I sammendraget. Men det Blockhausen som har taket på Håvard Bøkko I øyeblikket. Håvard blir hengende bak. Ser litt skummelt ut. Han kjører 30,9 Blockhausen nå. Ja, det likte jeg ikke. Nå må han svare. Han kjører så sterkt nå at Håvard får trøbbel med å henge med. Veldig sterkt gjort av Blockhausen, som også var sterk på 10.000 meter I Europamesterskapet da han tok tredjeplassen. Men Håvard kommer nærmere. Han ikke ferdig. Han har litt mer på lager, håper jeg. Han kjører samme runde. Han en luring her nå. 9.21.8. Da han 3 tideler. Bak passeringen til Øystein Grøde. Han må senke seg litt grann nå, Håvard. Han må slåss på seg selv og pine seg ned noen grader. Nå går han godt I ytre. Nå kjører han opp tempo. Nå tror jeg han prøver å komme nærmere. Synes han gir mer I hvert skjær også.
Tror han kommer tettere opp til ryggen på Blokhausen. Ja, kjørte 33 på den runden. Nå gjør han forsøket på å ta Blokhausen med 2,26 sekunder. Sterk ytre der. Se på den vekslingssiden. Se på det han gjør nå. Nå han straks på høyde med Blokhausen. Klarer Blokhausen å svare på dette angrepet. Håvard Bøkko ute etter medalje i VM. Han ute etter den norske rekorden på distansen. Nå distanserer han Blokhausen, som får trøbbel med å henge med. Dette etter oppskriften. Oi. Slik skulle han gjøre det. Slik sa Jarle Pedersen at slik skal vi gjøre det nå. Dette ligner på det han gjorde mot Kramer på hjemmebane på Hamar med denne 28-4-runden. Håvard Bøkko, dette kan gå veien. Dette rått. Dette helt utrolig bra. Jeg har nesten aldri sett deg i en slik avslutning, og så kontrollert. Men det 2,26 du skal slå han med. Du har det nesten inne, men det ikke nok ennå. 29,6 og 30,9. Det to, jo du har det inne. Du har det inne straks. Blokhausen går også godt bak her. Håvard må bare gi på her nå. Han nydelig på skøyter. Han gjør det. Veldig sterk avslutning av Håvard Bøkko som klinker til. Og det en halv sving mellom dem nå. Du kan klare dette. Det kan bli en sølvmedalje. Det i hvert fall en bronsemedalje. Dette sterkt, Håvard. Dette fortjener du. Var uheldig på 500 meter med 29,8 på denne runden. Og han 11 sekunder foran Shane Dobbin. Han i ferd med å hente inn Øystein Grødum og slette hans norske rekord. Endelig ser vi Håvard Bøkko i ferd med å gå under 13 minutter på den lengste distansen. Men det to runder igjen. Han har nå 11.52.4. Han 4 sekunder foran Øystein. Han i ferd med å gå ned mot 12.50. Det fantastisk løp. Fantastisk av Håvard Bøkko dette. Ja, dette bra, Håvard. Bakom Blokhausen. Pass deg, det ikke ferdig ennå. Du må ikke gi opp. Må ikke tro at du har medaljen inne. Det kan være en sølvmedalje du sliter med nå. Det kan være også en utfordring for Skåbre. Dette fantastisk. 12.22.7, 30,2, og Blokhausen slått. Han slått, og det Håvard Bøkko som tar medaljen. Og Skåbre gjør seg klar mot Kontervei. Håvard går i hvert fall inn til en ny VM-medalje etter en litt vanskelig åpning i dette mesterskapet. Med litt svak 500 meter på 35,90. Så gjør han det godt igjen med denne fantastiske 10.000 meter. 12.53,89. Det hans nye personlige rekord. Det den norske rekorden. Blokhausen knust. 13.00.03. Og Jarle Pedersen og Håvard Bøkko. Det paret som klarer å legge opp til en forrykende 10.000 meter. Fantastisk. Det 12.